Da vi tilbake til en ny Valdresmål-episode. Har du sittet og ventet lenge nå? Nå har vi endelig Synnøve Fjelltun med oss igjen. Så, Synnøve, du har fortsatt peiling. Ja, jeg håper i hvert fall det. Det var det ordet jeg hadde sist, det var harmelig. Det noe som har skjedd, og noe som synd. Dette var harmelig, at du ødela bilen din, for eksempel. Eller ja. Å være en spissbur, å være litt spissburaktig, da er du litt lur, litt fandenivoldsk, rett og slett. Ordentlig luring. Å være spissbur, da er du en luring, rett og slett. Og en sopling, det er da en sopelim, laget av bjørkekvista. Ja, morsom ord. Og så har vi tre nye ord i dag også, som alltid. Ja, å ha en ordentlig senadrott, det er ganske vondt. Også ei pissesprutte. Det har de aller fleste når de har kledd på seg. Og agalaust. Agalaust? Agalaust, ja. Ja, da får vi vite det i neste episode. Så følg med.